Hvordan ser du på mulighetene dine på lørdag? Jeg håper det er bra hvis vi treffer med ski og dagsformen, som du aldri helt vet. Det må du finne ut når du kommer i gang. Men hvis det klaffer, så håper jeg at det kan være med opp i toppen. Så har jeg mål om å kjempe om de aller fremste plassene, så får vi se. Du ble nummer 11 i Vasaloppet. Hva vil du være fornøyd med på lørdag? Jeg har vel 7. eller 8. plass som best i Birkebeineren før, så jeg håper å få en ny pers i hvert fall. Så topp 6, da skal jeg være greit fornøyd. Og så selvfølgelig har vi en drøm om å komme på pallen og vinne, da. Men topp 6, da blir jeg fornøyd. Hvordan passer Birken deg i forhold til Vasaloppet? Birken passer meg egentlig bra med at det er motbakker, det liker jeg. Men Vasaloppet er litt lengre, så det er fordelen der. Så jeg tror det sånn, passer meg ganske likt som Vasaloppet, egentlig. Tror du det blir Emil Persson som stikker av gårde med seieren på lørdag også? Hvis jeg må tippe og si noe, så tror jeg jo egentlig det, dessverre. Han har vært veldig sterk i år, så hvis det er en favoritt, så er det Emil Persson, ja. Så skal vi andre gjøre alt vi kan for å prøve å slå han. Så du tror det er mulig å slå han? Hvordan tror du det? Ja, det tror jeg. Eller det vet jeg er mulig. Så det er veldig vanskelig, da. Men mulig er det. For min del så må jeg prøve å gå ifra han før oppløpet. Han er veldig rask, så jeg må prøve å gå ifra han i bakkene eller ha en luka på han inn til slutten. Så det blir vår oppgave. Hva må til for at du skal være fornøyd med løpet i morgen? Nei, det er hvis jeg føler at jeg har fått ut det jeg er god for, da. Hvis jeg har gode ski og klarer å ta meg helt ut og liksom få ut det jeg mener jeg er god for, så skal jeg være fornøyd. Og så håper jeg at jeg holder til en god plassering òg. Hvor mye betyr et godt lag for en god suksess? Det betyr mye. Det betyr nok litt ekstra i langløp kontra vanlig langrenn òg. Så det, ja, vi har liksom en god sånn teamfølelse i laget og prøver å hjelpe hverandre så godt vi kan til at alle skal prestere best mulig. Hva er ditt beste tips til den vanlige birkebeineren? Ja, det er to tips. Det er kanskje å prøve å ta det litt rolig i starten. Det er mye motbakker, så jeg tror de aller fleste går litt for fort første 10-15-20 minutter. Så bare ta det litt rolig. Og så er det å ta med litt gels og kanskje litt drikke, og få i seg næring underveis, da.